Hallå, hallå folkens. Da vil jeg egentlig bare ønske dere hjertelig velkommen tilbake til Battlefield 1. Vi skal fortsette der vi slapp. Ser ut som London er under et flyangrep her. Så vi hopper rett inn i det og fortsetter der vi slapp. Skal vi se. Selvfølgelig er vi det. Ok. Jeg regner med vi bare skal ta ut de her... Oh shit! Ta ut de her tyskerne. Ja. Shit, da ser vi faktisk byen under oss. Da ser vi faktisk byen under oss. Hit! Ok, de der er friendly. Daven altså. Ok, hva skjer nå? Snu. Ok, vi får prøve å gå litt lavere. Jeg tror det blir enklere da. Ja da. Vi har full kontroll. Og se nå. There we go. Oh shit. Da regner vi at vi bør ta de ut ganske så raskt. Oh shit, shit. Hva er det jeg holder på med nå da? Snu. Skal vente at de tålte så ekstremt mye. Lattelig hvor de tåler da. Men det er greit. Ok, det gikk ikke så veldig bra. Hele London kommer til å være ødelagt før jeg får skutt ned det her. Ok, der fikk vi igjen. Wow, det var flaks, tror jeg. Vi har en som er kommet ganske langt her en plass. Jeg ser han ikke da. Jeg ser han faktisk ikke. Han er rett under oss. Vi får bare snu her. Skal vi reparere? Repair. Jeg kommer seriøst til å klare å tulle det her til helt på slutten, sikkert. Men jeg tror vi skal bli kvitt de her små flyer først. De irriterer meg så sinnssykt. Kom igjen. De der er sykt irriterende, altså. Ok. Vi må bare ta igjen de her bombeflyene. Ok, det er greit. Det er greit. Du skal få det som du vil.
Wow, da tok han faktisk det andre flyet med seg. Det er helt på styret her. Der har vi han. Ja, ikke sant, jeg er flink. Ok, hvor er neste? Shit, de har allerede begynt å bombe så faen her, de. Da smeller det seg bare hjulet. Vi hører opp for å finne det, der har vi det. Der får den. Ok, det virker så det er, de har noen sånne weak spot, altså. Det virker faktisk sånn. Der ryker de med en gang, altså. Ikke verst. Hvor den styrter, så driter den. Og det er ingenting du skyter de der. Fungerer veldig bra. Ok, så har vi en her. Wow. Shit. Oh shit. That blasted airship will be overloaded soon. One of many more targets. Hang on. Shit, hvor mye det har tålt da. Mister bare om livet øker det. Brenner i hvert fall. Det er håp. Shit, hvor flyr det er det her nå, det er... Jeg vet egentlig ikke helt hva jeg bør ta ut først og sist her. Kommer litt vekk. Jeg tenker de under der er greit å ta vekk. Det må egentlig være det første vi gjør. Jeg tenker det funker fett. Ok, slutt, slutt, slutt. Nå har vi han. Stopper bare helt opp. Nå har vi han. Kom igjen. So close. Se der, du. Holy shit. Hva i all verden skjedde nå? De traff oss. Det som skjedde. Krasjer vi seriøst i en sånn her ballong? Ballon.
to take out that flat gun. Okay, I've got your back. Wow. Okay, det var litt kult da. Fattel at de her holder seg så lenge i luften. Det kan du si. Ok, jeg ser ikke han heller. Der er han. Wow. Hey, you okay? I'm good. I'm okay. Find a way back up top. I'll head around to the flat gun. Okay, I've got this. Man. Okay, det her kan bli interessant. Dette kan bli interessant. Lol. What? Keep it down. Every German on this damn balloon's gonna hear you. Tror ikke det er så mange igjen, nei. Jeg tror ikke det er så mange igjen. Oh, nice. Daven, er det var flere igjen? Det må jeg si, solide ballonger dere har laget til her. Ok. Shit, jeg vil være det jo. Crap, man, reload. Fikk vi den? Da har vi han. Ser som går ned. What the fuck? Jeg tenkte han skulle hjelpe deg å skyte han der, men det er greit. Det er greit. Jo, det er en fordel at vi går, ja. Holy shit. Håper vi har fallskjerm da. Håper vi har fallskjerm da. And that's my story. A selfish man who risked his own life to save another. And in doing so, found he was saved himself. Things get mixed up in wartime, though, and you'll probably hear other versions. A rogue pilot who stole a plane, who killed his buddy, then lied, cheated, and murdered his way across half the Western Front.
only to escape court-martial in the chaos of an air raid. But don't listen to any of that. What you heard from me is the truth. I wouldn't tell you if it wasn't. Would I? Right. Det var den storyen. Hvor jeg? Du åpner en trophy. Hyggelig. Veldig hyggelig. Friends in High Place. Da er vi nok mest sannsynlig complete med den. Ja. Da fikk vi complete hele den war storyen. Det har vi. Det er en del achievement og sånne ting en kan få for fullføre 100%. Men ja, det var egentlig det. Da skal vi begynne på å sette en ny war story i neste del, neste episode. Så med det så sier jeg tusen takk for meg, og tusen takk for at du så på videoen. Ha det bra.